Hallo. Du, Nomi? Ja? Er det vanskelig å finne den presangen din som du hadde ifølge børsdagen, vet du? Du er jo 10 år. Det er vanskelig. Ja. Kan du vise meg noe som du synes er ok da, liksom? Hæ? Kan du vise meg en sånn da? Hva sa du? Hvilken er de da? Jeg vet ikke helt, men jeg liker den? Elsa. Ja, den var finest. Ja. Skal jeg ta den ned så du kan få vise den til mamma? Ja. Har du fortjent en sånn da, forresten? Det er børsdagen din da. Dette her er Naomi som synes den er veldig fin. Kan vi få filme Naomi og samtidig? Kan du se her, Naomi? Er det den du synes er så fin? Kan du mamma få se den også da? Kan du full fart bort til mamma der borte? Den kan til og med synge. Ja, det var jo veldig koselig. Og der borte er mamma. Nei, den sitter jo farmor også. Hallo, farmor. Har du gitt børsdag i dag også? Kan jeg få se den der? Naomi, vil du ha den? Skal du få den her? Naomi, hører du? Du skal få den her veldig hvis du vil ha den. Er den søt? Jo, vil du ha den? Jeg sier til pappa at du skal... Jeg skal ha den, pappa. Få se. Oi, den var fin. Men du må være 10 år hvis du skal ha den. Ja, men jeg er det. Ja. Ok, men da sier vi hei da. Skal vi si hei til? Nå vil jeg finne fire stykker, Anna.